Vi er jo på sosiale medier-gruppa da, så det er jo å dele ting som skjer i løpet av kvelden og sånt. Vi har for eksempel en vakt i kiosken oppe i tentet, og nå har vi nettopp vært med på Kahoot, og det, så er det, ja, det handler egentlig mest om å dokumentere da, og legge ut på sosiale medier. Nå er det veldig mye folk her. Planlagt siden slutten av sommerferien. Ja. Så vi har vel gått... I august, cirka, sånn. Ja. Så har vi jo... Vi har jo hatt møter fast en gang i uka, angående selve dagen i dag. Så det har tatt veldig lang tid å planlegge, men jeg synes det har blitt ganske bra så langt, i hvert fall. Ja. Vent og se på noen konserten på meg, da. Ja, det virker greit foreløpig. Ja. Nå kommer det en liten vlogg om hva vi gjør på en normal arbeidsdag som crew på ungdomsfestivalen. Så først, sosiale mediegjengen her. Vi filmer en TikTok og sånn, bare sånn, litt sånn rundt på festivalområdet som er bak oss. Og nå tenker jeg vi går inn på huset som ligger der, og bare ser hva folk driver med egentlig. Det er at det tar veldig lang tid å planlegge. Ja. Noe som det er over på under 3 timer liksom. Så tar det veldig lang tid med vakter, kiosk, grupper, sosiale medier, dekor, det tok veldig lang tid. Ja, vi har følt at vi burde begynt tidligere enn det vi gjorde, for vi hadde veldig dårlig tid. Men jeg synes det har blitt gått bra, så til at vi har hatt egentlig dårlig tid. Ja. I hvert fall de siste dagene. Vi har vel jobbet i hvert fall 5-6 timer hver dag, ja. Så vi har tatt mye lenger tid å planlegge enn det jeg følte. Ja. Ja. Er dere klare for en fantastisk kveld? Ja!